Hello everyone, my name is Thomas Senior. I'm going to go through my dance called Reggaeton Fun. It's a 32 count, 4 wall, improved level line dance. It's got a 4 count tag after wall 2 and after wall 5. So let's go through the dance, shall we? I'm going to start off with a right foot. You're going to bend your knees a little bit. Keep your feet a shoulder length apart, and we're going to do side together side. I'm saying side together side, but we're not going to put the feet totally together. Keep the shoulder length more or less. And so we're going to go out to the right, so side together side, and then we're going to touch more in place, and then we're going to do exactly the same with the left. Side together side, touch. You can do a bit of arms here if you like. We can call it presenting. It just seems a bit, I feel it looks good. But it's totally optional. So, I'm going to go to the right. I'm going to side together side, touch, side together side, touch. So, like I usually say, present, no, present, no. So, on each beat, you go out and in, touch, out and in, out, touch, like that. The next thing we're going to do is going to do a bit of footwork. So we're going to point our heels forward and keep the toes a bit outwards. So heel together, left heel together, then two right heels together. And that's the first 8 counts. Next we're going to do, then and go to the left, we're going to step, touch, then right, touch. Then we're going to do a chasse to the left, so side together, side, touch. Then we're going to do the same on our right foot, so we're going to right with a touch, left with a touch, then right together, right. And in this instance, we're going to do a scuff or a brush, and up to the diagonal brush. Next section. We're going to do a mambo step on the diagonal, mambo step. Then we're going to rock our right foot back and then step outwards. And then when we step outwards, we're going to correct ourselves to the wall. So rock, recover, and 12. Then we're going to turn 1-8 and rock back, recover, step out. And then we're going to correct ourselves to the wall again. Then we're going to do a quarter sailor ball step. So we're going to do behind, together, forward, ball forward. All right. And that's 8 and 1. Let's do that section again. Mambo step, mambo, rock and out, rock and out, quarter sailor, ball step, step. Next section, we're going to step forward on our left, very important. Then we're going to do a mambo step on our right. Mambo step. Then we're going to shuffle back on our left. Shuffle back. Then we're going to do a side mambo step. We're going to turn 1/4. We're going to rock our right foot to the right side. Then we're going to look a bit over our shoulder. Then we're going to do a recover. And then we're going to touch right next to left. So rock, recover, touch. Then we're going to start again. And with side together side. Then I'm going to go through the dance with the counts. Starting with the right foot. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. And we're going to do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. The tag in this dance is stump. And they're out, out, and then we're going to be sexy as hell.
So I'm going to show you the tank facing 6 o'clock. That's when the first tide comes. So out with our right, out with our left, and then we're going to do turn our hips from left to right 2 times. So we're going to step, step, turn, turn, and then we start again. So with counts, it's going to be 1, 2, 3, 4. And while we do that, we can bend our knees a bit. So we really get down there, and then it's very easy to start again. We decide to get the side touch afterwards. And on counts, 1, 2, 3, 4. And then we start again. Hope you enjoy, have fun. Hallo alle sammen, Tom Inge Sønne her. Jeg skal gå gjennom dansen min som heter Reggaeton Fun. Det er en 32 takslags dans, 4 vegger. Det er en lett øvet dans, og den har 2 tagger. En etter andre veggen, og en etter 50 veggen. Så da går vi gjennom dansen. Starter med høyrefoten. Vi knekker litt i knærne. Bare litt grann, trenger ikke å nøte på så mye greier. Og tenk på at føttene skal være cirka skulderlengden imellom. Så vi skal ta sidesammen siden til høyre. Og når jeg sier sammen, så mener jeg ikke helt sammen, men at vi holder den skulderlengden. Så vi tar side, sammen, siden, touch. Side, sammen, side, touch. Her kan vi også få med litt armer, som jeg synes er litt representativ av type musikk. Så vi kan presentere. Jeg står rett på siden som sier. Så med hver tak så går vi ut, inn, ut, inn. Så da vil vi se sånn her ut. Så til høyre. 7, opp og side, sammen, siden, touch. Side, sammen, side, touch. Helt valgfri, selvfølgelig. Neste vi gjør er å touche hærne framfor oss med tærne litt ut. Så her. Stepp sammen, så venstre her, stepp sammen, 2 ganger høyre sammen. Så det er veldig viktig å steppe sammen her, før vi da fortsetter med siden touch, siden touch, side sammen, side touch. Så venstre touch og høyre touch, og venstre sammen, venstre touch. Så gjør vi det samme nesten med andre foten, og da tar høyre touch, venstre touch, høyre sammen, høyre. Og da den siste, så skuffer vi. Og da gjør vi det litt mot diagonalen. Det neste vi gjør da er et mambo-steg på diagonalen. Mambo-step. Så skal vi rocke bak med høyre. Og så stepper vi ut, og da retter vi oss opp til veggen. Så snur vi igjen opp den der, og da rocker vi bak. Recover, stepper ut, og igjen så retter vi oss opp da klokka 12. Så skal vi ha en sailor kvart ball-step. Og der er en kvart over høyre skulder, så vi skal steppe bak. Sammen, frem, bål, frem. Og det er 8 og 1. Så når vi setter ned den siste bål step, så er det 1. Så vi tar den en gang til, litt raskere. 7 og på mambo step. Rocker cover ut. Rocker cover ut. Sailor kvart bål step. Neste del, da tar vi 1 skritt frem. Med venstrefoten. Mambo steg fremover med høyre. Så mambo step bak. Vi shuffler bakover med venstrefoten. Bak, sammen, bak. Og så skal vi ta og rocke litt, men vi skal snu en kvart. Når vi rocker, så vi rocker en kvart. Recover touch ved siden av. Så starter vi på nytt med side sammen, side touch. Da knekker vi litt i knærne igjen, ikke sant? Så da går jeg gjennom dansen på telling. 7, 8, 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og 6 og 7 og 8 og 1 og 2 3 og 4 5 og 6 7 og 8 og 1 2 3 og 4, 5 og 6, 7 og 8. Starter på nytt.
Taggen er fire takter. Første kommer klokka 6. Da kan jeg vise dere mot dere. Vi stepper ut, ut, og så skal vi snu hoftene rundt to ganger. Så vi stepper ut med høyre, ut med venstre, så knekker vi litt i knærne, og så rundt hofte, eller rumpa rundt og rumpa rundt, som jeg pleier å si. På telling så blir det 1, 2, 3, 4, så starter vi på nytt. Jeg håper du liker. Kos deg. Ha det gøy.